Her har vi Crespo. Han blei med hjem etter auksjonen. Han har trent på jevnt og trutt etter da. Han har oppført seg fint hele veien og jobber nå 10 kilometer i fikkert terreng. Gjør det på en veldig fin måte. Vi trener sammen med jevnaldrende hele veien. Ja, vi er så heldige at vi har veldig fine og stabile treningsmål her i Hov, så vi har hatt fin snøsåle i flere måneder allerede, og har det enda og kommer til å ha det helt til våren, så det er vi veldig, veldig fornøyde med. Da slipper de å stå ved en eneste treningstur.